Ja, det er en meget hard dom, både når det gjelder straffeutmåling. 5 års fengsel er lenge for en eldre mann. Men selve premissen i dommen og omtalen av saken er også drepende for Ludvigsens troverdighet. Han er ikke blitt trodd på noe som helst punkt, mens derimot de fornærmede deres forklaring har retten trodd på. Det fastslås at han har utnyttet sin stilling til å oppnå egen seksuell tilfredsstillelse, og retten finner ingen formildende omstendigheter i det hele tatt. Og den vil jo bli anket. Og der vil nok spørsmålet være om måtte gå til kjernen av saken, som gjelder misbruk av stillingen. Se å ha sex mellom menn er som kjent ikke forbudt i Norge på noen som helst måte. Det er misbruk av stillingen som er kjernen i saken. Altså disse tre asylsøkerne, at de var svake og i en vanskelig posisjon, og at Ludvigsen systematisk utnyttet denne posisjonen for å oppnå seksuelle fordeler. Om vi ser på dommen fra tingretten, er den meget tung. Så det vil gå til spørsmålet om han har misbrukt stillingen. Det er det som er det viktige her. Og som kjent har Ludvigsen selv avgitt en forklaring som aktor i saken av betegnet som tilpasset bevisene. Han har jo sagt at han hatt seksuell omgang med en av de fornærmede i ved tre tilfeller, men alt dette har skjedd etter at han var fylkesmann, slik at han prøver på en måte å legge et lokk mellom seg, eller mellom de handlingene og den tiden han innehadde en offentlig posisjon. Og dette vil nok være en sentral del av ankebehandlingen. Det er at dette er en ganske enestående dom i norsk rettshistorie. Vi har aldri sett en mann i så høye posisjoner bli tiltalt og dømt for slike handlinger som det her er snakk om, selv om vi altså må understreke at dette ikke er en rettskraftig dom. Man kan vel si også at det eneste, skulle man si noe positivt om dette, er at det er ingenting som tyder på at Ludvigsen har hatt noen fordel av sin makt og sine posisjoner. Det har ikke retten lagt vekt på. Sånn sett så oppfyller den da krav til rettsstaten. Dette står jo om hele hans livsverk. Alt det andre han har foretatt seg i livet vil på en måte bli bedømt også ut fra det som blir sluttresultatet i denne dommen. Han har jo også dessuten tapt på alle punkter. Så for ham gjenstår ingen annen mulighet enn å anke og prøve å renvaske seg. Og hvis ikke han blir frikjent der, så vil på en måte også alt det andre han har stått for gjennom alle disse årene som stortingsrepresentant, som banksjef, som regjeringsmedlem osv., sentralt tillitsverv i Høyre. Alt dette vil jo på en måte bli borte i historiebøkene, og tilbake står bare den seksuelle overgriperen.